Sett på porno. Dåsetunnet, hva det? Der hukker jentene. Dedikert til kyra som blir kebabkjøtt til elevene. At least er det junkfood her. Kommer ikke til å sulte hjelp. Vi håper pakke lager kebaben med et snev av sjel. Nam. Shit. Jeg har skipose, skibag, klær å ligge underlag. Spadesekk og kamera, treningsklær til hver en dag. Jakke, PC, singelett, pakkingen gjorde meg svett. 500 floser i bensin som forsvant ut av kontoen min. Byen den Fargo nå, jeg er låst på landet jo. Men sånn sær. Hvor faen skal jeg kjøre nå? Det første fucking krysset på flere mil. Jeg ser ikke en eneste jævla bil. Bomme knuller overalt, felleskjøp har overtatt. Spør en bonde om veien, han ser det som en havn i fnatt. Hello, hello, hvor ligger idrettsskolen? Oppå meg mot Rolex-sentrum, bare før solen. Krysset en bro, og alt jeg så var joker. Tenkte for meg selv at faen av det roker! Folkehøyskole skjer. Skolefag skal gjennomføres. Noe er bullshit. Linjefag i chilleren. This is fucking awesome. Folkehøyskole shit. Skolefag skal gjennomføres. Noe er bullshit. Linjefag i chilleren. This is fucking awesome. Nå har det gått 7 fucking måneder. Føler meg hjemme på alle mulige måter. Jeg er chilleren, jeg giller'n, jeg henger sammen med pipsa. Har akkurat vært på butta, hooka meg en pizza. Middagen her er ikke akkurat det store. Kokken er henta ut fra 4. Star Wars episode. Å begynne her var som å sverge ed. Og følge reglementet side opp og side ned. De kan ikke smoke, talke, røyke, drikke, chugge, choke. Skulke, sove, game, brødet her er tørt. You motherfuckers! Potetene er harde. You motherfuckers! Feistestuen er vårt hjem. You motherfuckers! Det er ikke sjelden vi har promille etter festen. Baby like, yo, ta denne blåsetesten. Alkohol har blitt en sand i måltid på kun melk og vann. Kalle skolen ikke kristen, det faens bullshit. Men det greit, for vi har trent og blitt married. Jeg kaller det å bli lurt av en business. Det her ingen joke, motiverer folka til å trene hver dag hele uka. Idrettsskolen, man, stopp. Vi klapper for det meste, har blitt tradisjon. Ut, knuser glas, det blir stående applaus, nominasjon. Halla, idrettsskolen, hva skjer det? Knekta, sykehus, kult! Yes, sir! Da kjører vi videre da, vær så god! Skoleåret er snart slutt. Venner har vi fått for livet. Minner som holder, som aldri forsvinner. Takk til kjære Sølvi. Et år i Numedal. Det har vært jævlig knall. Venner og liv har det blitt. Dette året is the shit. Et år i Numedal. Det har vært jævlig knall. Avslutter nå med stil. Oh shit, der er det multi.